Ja, neste spørsmål. Hva er en Schottky-diode? Det er en diode som har lavere spenningsfall, voltage forward, enn en vanlig diode. Typisk fra 0,3 til 0,4. Den er også raskere og brukes dermed i kretser der det er viktig at den begynner å lede raskt. Vanlige dioder, de er litt trege da, men altså, man snakker jo om nanosekunder her, mens Schottky-dioden er enda litt raskere enn det da, før de liksom skrur seg på og begynner å lede strøm. Fordelen er jo at spenningsfallet blir lavere. Vi skal se litt på det, så jeg forventer ikke noe lenger svar enn det her på en prøve med mange spørsmål. Men vi kan se litt på den her når vi først lager en video om Schottky. Hvis vi bare tar oss og kopierer den kretsen der, så kopierer bare denne dit, så bytter ut den der med en Schottky-diode. Og vi ser her i Proteus at de har masse modeller. Spice-modell står det der, og det betyr at den blir modellert veldig ekte en diode som faktisk finnes, som har akkurat det type betegnelsen der. Hvis vi ser på, ja, det var ikke noen simulatormodell på den, ser vi. Hvis vi tar bare en, tja, den der for eksempel, den tåler 30 volt og 45 ampere. Og den her ser vi målet på den. 0,2 inches mellom beina og sånt noe. Vi kan ta den, ser vi hvordan den oppfører seg. For den har en Spice-modell, som er en, ikke at den er in real life, så vil den oppføre seg veldig likt det som vi kan simulere her i Proteus. Vi må ha noe strøm. Power. Og så må vi ha motstand. For hvis ikke vi har motstand, så vil det gå uendelig mye strøm her. Skal vi bare ta pluss 10 volt. Og så målet er jo at vi skal ha et lavt spenningsfall her sånn. Her er 0 volt. Spenningsfallet skal være lavt. Hva vil vi få her da? Jo, 0,2, 0,3, 0,4. Vi kan jo sjekke datablad på den her. Og se om vi finner den på internett. Så kan vi ha en liten forventning om hva vi skal få der. Her ser vi 30 ampere, 45 volt, high efficiency series, Schottky rectifier. Den skal tåle 30 ampere. Den tåler 45 volt motsatt vei, altså reverse. Den tåler 100 ampere i 8,5 millisekund. Voltage forward 0,66, ja, men det var ikke så lite. Men husk at det er ved 30 ampere. Så ved lavere strøm så vil nok den forward voltagen være mye, mye mindre enn 0,66. For 30 ampere er ganske mye strøm. Her ser vi hvordan det ser ut. Det er en sånn flat pakke. Skal vi se, hvis vi skal se litt nærmere på maximum forward voltage drop. Ja, her ser du at alt dette er ved sånne kjempehøye strømmer. Se figur 1. Greit, skal vi se på figur 1 da. Her er figur 1. Maximum voltage drop characteristics. Og hvis vi ser på grafen for 25 grader, som er som typisk temperatur, så her ved lav strøm så har vi 0,4. Og ved 10 ampere, så er vi her, da skal vi ha 0,5 volt da, cirka ved 10 ampere. Og ved altså 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 1 ampere, så skal det være rett over 0,4 volt. 1 ampere, rett over 0,4 volt. Skal vi prøve å kjøre 1 ampere da? 1 ampere, da må vi ha sånn cirka, ja, sånn cirka 10 om da. Runde av litt. Play. Se, 0,4, akkurat sånn som i datablad. Og strømmen, altså nå blir det jo
9,6 volt over den her, så strømmen er jo nå omtrent 1 ampere, ikke sant? Vi kan jo sette inn strømmåler, så dere kan se. 1 ampere. 0,4. Så den har et lavere spenningsfall enn en annen typisk diode vi ville hatt. Hvis vi tar en helt standard diode, en sånn da, har vi ikke en diode her da? Den, standard diode. Setter inn den, så kan vi se hva den ville hatt for noe med den strømmen. 1 volt, ikke sant? Som er veldig typisk. Vi så det da, datablad her. Hvis vi kjørte, mye var det, hvis vi kjørte 10 ampere, skal vi si at 20 ampere da, så vil spenningsfallet bli rett over 0,6 volt. 20 ampere, da må vi ha 200 volt da. Der ser vi her 20 ampere, og spenningsfallet blir 0,6. Så det er datablad og simuleringen stemmer ganske bra overens. Greit, da var det en gjennomgang over simulering, datablad og Schottky-diode, og hvordan man kan lese datablad også litt. Så da stopper vi der.